Her har vi Kamil Storr, som bare har 1,3 poeng å ta igjen på Vellinger. Og det var store avstander her, så det holder nå med topp rundt 135 på Storr for å gå forbi Kraft. Men klarer han det, polakken? Nei, hvis han går seg på beina! Det er et fantastisk hopp av Kamil Storr her. Og den guttene i formen om dagen, 140 meter. Nok en gang solid. Er så stabil, leverer topphopp etter topphopp. Var nok litt uheldig med forholdet i går, og i dag viser han, når han har litt likere forhold som de andre, at han er absolutt å regne med i toppen. Direkte på oppkanten, rett utover skia sine. Blant de beste i ligaen til å føle vinden han har og utnytte oppdriften. Og inn i ledet.